Og muslimer, tror dere at dere skal entre paradiset uten at dere har blitt testet på den måten de som kom før dere ble testet på? Massathum al-ba'sa wad-darra wa zulzilu. De ble ristet, de ble testet, hatta yaqul ar-rasul wal-ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Helt til profeten sallallahu alaihi wasallam og følgesvennene til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ble nødt til å si, når er det Allah subhanahu wa ta'alas hjelp skal komme? Allah sier, ala inna nasrallahi qareeb. Sannelig, Allah subhanahu wa ta'ala hjelp er nær. Allah subhanahu wa ta'ala, inna allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Det vi strever for, de vanskelighetene vi går gjennom, Allah subhanahu wa ta'ala ser, Allah subhanahu wa ta'ala aksepterer, og Allah subhanahu wa ta'ala kommer til å gi oss resultat i dunya og akhira. Måtte Allah subhanahu wa ta'ala gi oss alle forståelsen av din. Måtte Allah subhanahu wa ta'ala gi oss alle styrken til å offre for jannah. Og måtte Allah subhanahu wa ta'ala gi oss suksess i dunya og akhira. Amin wa akhiru da'wana. Alhamdulillah, Rabbil Alamin.